Det føles så deilig. Jeg er med meg verdens beste orkester, og vi kommer til å ha en fantastisk kveld. Og det hyggelige for dere som jeg nå snakker til, er jo at det finnes faktisk enda noen billetter igjen. Så dere har lyst til å være med på konsert i kveld, klokka 8, så er dere altså så velkommen. Og hvis dere angrer, så dere får pengene igjen. Ha det! Ses! Vi går i rute mellom Kirkenes og Mandal. Vi går i rute mellom samfunnshus og festsal. Vi går i rute på tur opp og på turné. Musikken har vi med, yeah, yeah. Vi har et hjerte og en sjel. Vi har teknikk.